beste målet noensinne. Rett under 30 millioner. Men det er kun den ene butikken, så over 30 millioner på en måned. Det er insane i forhold til hvor vi var for 5 år siden. Vi er midt i skogen. Jeg tok av meg skoene. Tok av meg sokkene. Og skal prøve å... Det er litt kaldt, så vi får se. Men jeg tenker bare grounde hele den turen her. Tenk deg da hvor ofte vi bare går på fliser og asfalt og går med sko. Og veldig sjelden kommer i kontakt med naturen. Så jeg skal gjøre mye av nå er gå uten sko. Klemme trær. Puste. Puste dypt. Være med gutta, ha det sosialt, koble litt av fra jobben. Og kanskje jeg skal røpe en ting. Det er januaromsetningen. Skal jeg si det? 1. januar til 31. januar. Nesten 30 mil. Ingen hva. Vi hadde egentlig håpet på 30 blank. Men uansett, tjener man, om man tjener mye penger eller ikke. Naturen behandler oss alle likt hvis du behandler naturen bra, så la oss gå videre før gutta forsvinner. The first part of that quote again. Everything changed for me when I realized we're not meant to feel excited and perfect all the time. Yeah, this was the idea of pursuing happiness, not leading to happiness. You know, you pursue things that have meaning in life and things that you care about. You know, love, challenges, relationships, and happiness might ensue, but you don't pursue the happiness itself because it's inevitably not going to be there all the time. So if you're just constantly seeking more happiness and it's not there, then you're seeking something that's never going to be there. But if you're able to just stick in what you're doing right now, and in those hard times, believing they're going to lead to good times, it just creates a lot less friction in your life, you know? And I think whenever we're going through a hard time, we just want it to end. But it's those moments that allow us to appreciate the good ones. Mens boysa var litt der oppe, så løper jeg ned for å lage litt kunst for dem da. Ja, jeg brukte kanskje 2 minutter på å sette opp dette her. Det er sikkert ikke mange som vet at jeg har en sånn passion på steiner. Der er flintstein. Det reflekterer egentlig et fundament som må bygges, og outputet er her, men det starter langt. Og det som er interessant er at du kan alltid finne et eller annet og dra connection med noe annet. Så det er derfor jeg synes det er jævla corny når folk er sånn Water is the same as business because it flows. Like cash flow. Men ærlig, det var faktisk jævlig bra. Business-tips, det er for mange options. Det er enten bra, eller så lager det helt kaos. Sånn som nå, hvor begynner jeg? Skal jeg ha croissant, skal jeg ha kake, skal jeg ha den her, skal jeg ha baguette, skal jeg ha kylling? Så i nettbutikken din, hvis du har for mange options på produktene, så som hos oss, når vi selger tredemøller, så har vi 3 primære options for å hjelpe kundene å ta riktig valg. Oreo-kake, ostekake. Da tenker man vel alt annet imellom. Biohacking friendly. Det er organisk sjokolade, organisk ost, organisk kake. Men da blir det 2 av samme, eller? Ja. Det var bytt da. Hva var det du tok? Hvordan vil du ha blå og grønn da? Var det noen som tok ostekaken, eller? Siste dagen. Kan ikke sove, liksom. Jeg catcha han lakken. Hva var det han sa til dere? Han sa han sover ikke. Han sa han bare jobber. Jeg skulle ta 15 minutter slapp. 2 timer senere. 2 hours later. Mens han sover, så jobber vi. Skjønner du? Ikke sant? That's the difference. Slapp av, mann. Hva er det du liker mest med det du jobber med? Resultater. Det er nødvendig for å overleve. Og det er gøy. Men også bare den fleksibiliteten man har. Men det har vært krig for å komme til det stadiet hvor man har så mye fleksibilitet. Det er liksom friheten er noe av det beste med det hele. At du kan gjøre litt hva du vil når du vil. Og så klart bygge teams, se at teamene fungerer, at personene presterer. Topp 3 hvis du er. Topp 3. Hva er det for alle kanter, ass? Jeg gikk fra seriøst til topp 3. Hvorfor tar du... Det er min. Skolepesen, vi var 16. Ja, Markus har et dumt firma på vei, du har.
Skal bli rike. Vi skal bli... Jeg var skinna. Det bare ja, walla. Dumt betyr jo en positiv ting, da. Så jeg og Markus har et dumt firma på vei. Hvis jeg logger inn på Shopify til Microsoft.no eller Treningsgiganten, så står det registered 2016. Det nesten 10 år. Da begynner man å prate, og da var vi 16 år. Så de som sier at vi kan holde på en stund, de som ønsker å få til noe, så har de jobbet i 6 måneder, og så legger de nettbutikken. De er kids in the game, vel. Se hva det er. Tenk å blogge litt, dokumentere reisen, nettopp på trening. Det er jo lættis, da. Tenk å blogge litt, dokumentere reisen, nettopp på Nei, trening. ferdig klar, ass. Når du sier noe Litt faktisk. kveldsmat, 5 knekkebrød, cottage cheese, mathylla, printeren, kjøleskapet, kontoret. Ja, det var tunge tider. Det er sånn det skal være. Og så se nå. Vi ser tilbake på dette om 5 år. Lurer på hvor jeg er. La oss prøve å nå toppen. Let's go. Det er jo litt rørende nå. Når var det? 4 år siden. Så du sa jeg lurer på hvor vi er etter 5 år? Så for da? 2021. 43 mil med ca. 0 kroner. Og innen den tiden så var det kanskje, ja, negativ bunnlinje, men da var det sommeren 2021. Og det kan jeg skrive det. Nei. Kanskje sånn 15 millioner. Med ca. 0% overskudd. So this shit crazy. You okay, I'm a rich now. Try to cash change bad bitch now. Doesn't make you happy to be rich now. Are you really happy cause you're rich now? Hva har du å si? Nettopp landet maskinen, så han ble automatisk. Han ble litt kortere, eller? Han ble lavere. Han ble enda lavere. Hva er det som skjer da? Vi snakket nettopp om det. Tror du det faktisk er dårlig energi her? Eller tror du det er i hodet? At du tenker det? Hørte du båtsjåføren i dag tidlig hva han sa om kaldt vær og mørke og sånn? At man blir lavere? Fucking shit. Ja, at man blir lavere. Det er ikke rart jeg på en måte har hatt utfordringer. Du vet, ok, vent da, la oss se på hendene mine nå, ikke sant? Fine og brune, ok? La oss sjekke om 2 dager, om ikke vi har sprukket her. For vi skal bare kjapt inn, gjøre det vi skal gjøre, og så kjapt ut igjen. Men fra spøk til alvor, det er ikke bra å være negativ. Hva da? Det er ikke bra å være negativ. Jeg håper Emin er enig i det at vi prøver å være positive. Men noen ganger så er vi litt sånn vi er opptatt av forskning. Så vi lurer på om det faktisk er dårligere energi i Norge, eller ikke. Og Emin mener at det er det interne som påvirker hvordan du oppfatter det eksterne. Jeg er ikke uenig i det, men jeg lurer på om det faktisk er litt dårligere energi noen steder enn andre steder. Fordi hvis du er i Barca på kasinoen der, så tar du b-roll bare. En veldig viktig ting for å få til e-commerce, performance marketing. Man glemmer hvor viktig det er. Selv om det var litt sånn off-topic. Men performance marketing, å kunne digital markedsføring. En kompis av meg driver og lærer e-commerce nå, så er jeg sånn, glem alt det andre. Kan du kjøre ads? Det kunne han ikke helt. Da må du fokusere på det viktigste. Ads, marketing, klare å selge på internett. Klarer du å kombinere de to her, da kan du kjøpe deg en remote. Da blir det litt parfymer og litt klokker og sånne ting. CMT. Tom Ford-bukse til 10K. Det er regel nummer 1. Det er ikke bukser du skal bruke penger på. Han solgte meg rett inn, ass. Han solgte meg rett inn, ass. Og du solgte også meg inn. Bare wow, den var så kul, ass. Det var jo det. Så jeg glemte å sjekke prisen, den var ikke så kul nå. Det her kommer storebror Andy Candy. Hvis dere ikke vet hvem Andy Candy er, Norges beste bokser, thai-bokser, kickbokser, hva er det du ikke er? Hva er det ikke her? Kom! Han er taxi driver, han er hva mer er han? Han er mentor, storebror, han er bodyguard. Hva er det han ikke er, skjønner du? Litt tekniske problemer mens vi står og... Ja, vi kan ha litt storytime mens Andy fikser. Første gang jeg møtte Andy, det var på Magnat treningssenter på Skøyen. Da ligger han og ruller på en sånn foam roller, og jeg jogger, jeg løper. Og så tenkte jeg sånn mens jeg trente, jeg bare, han karen her ser farlig ut, ass. Tør jeg hilse på han? Så gikk jeg bort, hilse på han. Han kjørte meg hjem, og så sa jeg til han dagen etter, la oss møtes.
Og så sa han hvor, jeg bare isbad i Oslofjorden. Det er sånn man møter, hvis man vil bli venn med meg, så starter man alltid med isbad. Så sa han klokka, så sa jeg klokken 7. Så dagen etter at jeg møtte Andy, så tok vi isbad i Oslofjorden. Og jogga etterpå. Jeg vurderte å ikke være venn med Andy lenger etter det, ass. Det er noe av det verste jeg har gjort. Og det er måten jeg ble kjent med Andy på. Og så slang Mo seg på. Mo slang seg på. Og nå har vi en storebror, Andy Candy. Farlig som faen. Snill som faen også.